Denne timen dreier seg om sniffestoffer, eller litt mer seriøst kanskje flyktige organiske løsemidler, og rus- og avhengighetsproblemer knyttet til slike stoffer. For det første, hva er det vi snakker om? Og det er et sant mangslungent repertoar av stoffer, som denne tabellen viser. Vi har altså avfettingsmidler som her, og så kan de inneholde som regel tri- eller trikloretylen eller tetrakloretylen. Bedøvelsesmidler, det kan være eter og kloroform, og også andre. Bensin, som er aliphatiske hydrokarboner. Brannslukningsprodukter, som inneholder noen brom- og metanforbindelser. Korrekturlakk, trikloretan, lighterbensin, det er gjerne da butanpropan. Så er det lim, og der kan det være mye rart. Etylacetat, toluen, heksan, xylen, forskjellige estere. Malimelakk, tynnere. Toluen er kanskje det vanligste, men det finnes mye annet også. Så er det malimelakkfjernere, igjen toluen og diklormetan. Så har vi neglelakkfjernere, det går an å sniffe det også. Det er aceton som er den vanligste, og så har det vært en del ester også på banen. Og det er rensemidler. Da er vi tilbake til trikloretan og tetrakloretylen. Og så har vi sprayboksdrivgasser. Der har vi butan og diverse andre forbindelser. Altså mange forskjellige produkter og mange forskjellige virkestoffer. Hva vet vi om bruken av dette? Vi vet noe ut fra forskjellige undersøkelser som har vært gjort i Norge og andre steder om bruksmønstre. Det er stort sett et fenomen som rammer barn og tidlig ungdomsalderen og også noe senere ungdomsalderen. Ofte så er det knyttet til lokale subkulturer som kan variere med tiden. Noen steder så har det vært slik at i en periode så har det vært mange sniffere. Så forsvinner igjen, så dukker det opp et annet sted. Det er sjelden man ser brukere som er mer enn 20 år. Men det er jo noen steder da, hvor industri og yrkesliv gjør at stoffene er lett tilgjengelige, og så kan det bli en del bruk rundt dette, men der har vi mindre gode data. Her har vi data fra Sirus, som ligger noe tilbake i tiden, men som følger antallet sniffer i Norge opp til 2008. Og her har man spurt ungdommer i alderen 15-20 år om de noen gang har prøvd forskjellige rusmidler. Og her ser vi at det er to stoffer som dominerer. Det er cannabis, og det er sniffestoffer. Og det er litt interessant, fordi de får liksom ikke den oppmerksomheten i det offentlige rom som en del av de andre rusmidlene som brukes av ungdom, men som brukes mye sjeldnere. Hvis vi ser på tallene i USA, så er de også interessante. Her har vi 30 dagers prevalens, altså siste 30 dager hos åttendeklassinger. Og vi ser et eller annet rusmiddel som er illicit, altså oppe i 10%, så har vi marihuana eller cannabis som en nummer to, og her har vi da, eller det er nummer én egentlig, da vi ser på enkeltstoffene, og også i USA er sniffestoffer nummer to i bruksmønster, i bruk blant unge. I andre land så har vi sånn litt spredte opplysninger. Sør-Amerika er det noen data fra. Brasil har elever i ungdomsskole og gymnas blitt spurt, og der er det faktisk 10% som har brukt dette siste måned. Det er en ganske høy prevalens. Hvis jeg bare går tilbake til USA, så var det altså 3% cirka som hadde brukt det blant åttendeklassinger, mens i Brasil så er det tre ganger så mange blant ungdomsskoleelever og gymnasiaster som hadde brukt det. Og dette er en undersøkelse som jeg tror er fra cirka 4-5 år siden. Og i det hele tatt så er det mye bruk i Sør-Amerika, men kanskje særlig blant hjemløs ungdom. Og det sies jo, jeg vet ikke hvor godt dette er dokumentert, at i såkalte marginaliserte befolkninger er bruken av sniffestoffer høyere.
Hvordan bruker man så disse stoffene da? Jo, flytende stoffer, man må jo få dem til å fordampe, og så inhalerer man dampen. Det er sånn det skjer. Og det kan gjøres på forskjellig vis. Det er noe av det vanligste i Norge og andre steder, er at man heller stoffet på en klut, så putter man eventuelt kluten opp i en pose, og så inhalerer man stoffene, enten når de fordamper fra kluten eller fra posen. Og så i de posene som da har vært brukt til sniffing, det kan være plastposer og papirposer, der kan man måle altså konsentrasjoner som er opp til 50 ganger høyere enn de konsentrasjonene der det er sagt sånne maksgrenser i yrkeslivet. Så det er skikkelige dampkonsentrasjoner som inhaleres når man sniffer. Oksygenmetningen, altså surstoffmetningen i disse posene, kan bli lav, og det er et viktig poeng som gjør at det kommer et ekstra risikomoment inn i det å sniffe. For når man puster frem og tilbake i en pose, så kan det komme lite, eller bli lite oksygen der etter hvert, og da kan man få oksygenmangel. Så er det dette med plast- og papirposer. Plastposen har en ulempe at de kan klistre seg inn til munnen hvis man blir trøtt og sløv oppi under denne prosessen. På den andre siden så går det ofte hull i plastposene når en del av disse løsemidlene kommer opp i dem. Og da vil jo snifferen si at der er det ikke vits å bruke dem, så derfor er papirposer ofte nok så populære i denne sammenheng. Så har man også muligheten for å ta spraybokser og spraye direkte inn i munnen, eventuelt gjennom et filter, eventuelt i en pose. Og en del bruker av sniffstoffene på denne måten når de bruker sånne drivgasser til å sniffes, til sniffeformålet. Her styrer man også rusen ut fra den virkningen man opplever. Kjenner man seg susete, så puster man litt mindre inn av disse sniffestoffene. Synes man ikke det er god nok virkning, så puster man mer. Og en sånn sniffeseanse, den foregår vanligvis opp til 15 minutter, men det er pluss og minus her i tid. Og denne styringen av sniffingen, den kan svikte hvis det er veldig høy stoffkonsentrasjon. Da blir man veldig rask bedøvet og mister liksom kontrollen. Eller man kan også oppnå svikt av kontrollen hvis det er veldig lavt oksygeninnhold i det man puster inn fra en pose, for eksempel. Så for å hoppe til noe helt annet. Det er lite kjennskap på dette feltet, og en amerikansk gruppe tok for en del år siden og lavde en liten studie av hyppigheten av bruk av forskjellige rusmidler, og satte det i relasjon til hvor mye forskningsmidler det blir gitt til denne type forskning. Og her ser vi at for eksempel for et stoff som kokain, som har denne utbredelsen i befolkningen, så er det på topp når det gjelder å få forskningsbevilgninger. På bunn ligger forskning på sniffestoffer, ennå det ligger, som vi nå har vært inne på da, ganske høyt oppe på brukssiden. Så det er liksom sånn litt lavstatus over sniffestoffene, og forskningen har jo lidd under det at det har vært lite midler tilgjengelig til å studere virkningsmekanismer og virkninger, og kanskje også da spesiell behandling. Men man vet litt, og for de aller fleste stoffene så er det rask absorpsjon fra lungene til blodet. Det er på samme måte som ved når man blir operert på en anestesi i forbindelse med kirurgi, så er det jo man puster inn et eller annet og får rask virkning. Denne overgangen videre fra blodet til hjernen, den går også veldig fort, slik at man vanligvis kjenner virkningen av dette før det er gått et minutt. Da begynner man å kjenne seg litt sløv eller røret eller ruset ettersom hvordan man velger å beskrive det. Og det er jo da en forutsetning for at man kan styre rusen etter virkning. Det er på samme måte som man røyker for eksempel cannabis, så vil jo de fleste cannabisrøykere si at de kjenner liksom på hvor mye THC det er i røyken, og så kan de justere hvor intenst de røyker, og på samme måte kan de justere sniffingen ut fra det han kjenner av virkning. Når man da har sluttet å sniffe, så vil
stoffene forlater kroppen stort sett gjennom luften, altså de går tilbake fra hjernen over i blod, over i luft, utåndingsluft. Men for noen stoffer, så er det for eksempel for toluen, så er det slik at bare 20% luftes ut, mens 80% av det innsniffede toluenet, det vil bli omdannet i kroppen. Og for trikloretylen så er det nesten, ja, minst halvparten i hvert fall, som metaboliseres til trikloretanol og trikloreddiksyre. Og bare halvparten som utskilles ved utpusting igjen. Tidligere så trodde man at sniffestoffer de virket generelt diffust på membraner, altså på cellemembranen i nevronene, og ga endringer der som gjorde at man ble sløvet. Men som for anestesigasser, som for alkohol, så er det også for sniffestoffene kommet mer kunnskap som sier at virkningen stort sett er knyttet til reseptorer i forskjellige nevrontyper. Og nå har altså fra dette litt uspesifikke generelle kommet over til mer spesifikke virkninger. Og dette bildet her, det viser sammenhengen mellom konsentrasjonen av toluen i blodet, dette er toluen, altså ett av sniffestoffene, og hvilke reseptorer, som det er plottet oppover her, som blir affisert. Og så er det her, de er de konsentrasjonene man vil oppnå ved, skal vi si sånn, kanskje en vanlig konsentrasjon. Og så her har vi mer sånn, skal vi si, grensen for å kunne lukte det. Og her ser dere at ved konsentrasjoner som altså ligger i dette sniffeområdet, så er de første reseptorene som affiseres, det er noen nikotinreseptorer, altså acetylkolinreseptorer, og så er det glutamatreseptorer av NMDA-type. Ved litt høyere konsentrasjoner så trekkes også GABA-reseptoren inn og en type serotonin-reseptorer. Her blir det potensering, her nede er det inhibisjon, og så blir det flere og flere reseptorer som involveres ettersom konsentrasjonen øker. Og dette reseptorbildet her med altså nikotinreseptorer, NMDA-reseptorer, GABA-reseptorer, det minner ganske mye om alkoholens reseptorprofil når det gjelder virkninger og det som da vil skje ved høyere konsentrasjoner. Så på mange måter kan man si at farmakodynamisk så er det stor likhet mellom for eksempel toluen og alkohol. Ja, her kommer det gjentatt. De mest følsomme reseptorene er altså nikotinreseptorene, acetylkolinreseptor av nikotintype, NMDA, GABA og serotonin-3-reseptorer, og det er også alkoholen har sin virkningsprofil. Ja, hva med virkninger av enkeltinntak? Vi kan klassifisere sniffestoffene slik som vi kan klassifisere alle rusmidler. De ligger her som nummer to, og her ligger alkohol som nummer én. Vi ser altså prinsipielt samme virkninger som alkohol. De er rusende selvfølgelig, de er stimulerende i lave doser, og de er dempende i høye doser. Og så er det én ting til i høye doser, som kanskje også denne plasseringen her allerede gir en viss mistanke om, for de ligger liksom nær nett i denne ringen hvor de kan gi psykotomimetriske symptomer, og det er da også registrert at sniffestoffene, i noen tilfeller i hvert fall, gir psykoselignende symptomer under rus, på samme måte som andre psykotomimetriske rusmidler. Det er et, altså sniffestoffene regnes som gruppe til de dempende rusmidlene, og det betyr at det er rus, selvfølgelig, knyttet til dopaminerge virkninger. Dette kan gi opphav til avhengighet, som for andre rusmidler. At det er relativt sjelden, skal vi se litt nærmere på etter hvert. De kan gi kognitive reduksjoner, som alle andre dempende rusmidler. Og de kan gi sløvhet, søvnighet, bevisstløshet, respirasjonsdempning, slik som det er for andre rusmidler som virker via NMDA og GABA og opioidreseptorer. Og av disse så vil altså særlig de to første involveres lett av sniffestoffer. I høye doser kan man også få virkninger via opioidreseptorene.
Når det gjelder selve rusen, så er jo det egentlig å ta dette bildet igjen, som har vært vist mange ganger, og som illustrerer hvordan for eksempel alkohol virker. Og da kan vi, tror jeg, med ganske stor trygghet si at jo, her når det gjelder sniffestoffer, så har vi en virkning her via serotonin 3-reseptorer, vi har en virkning her på NMDA-reseptorer, nokså parallelt med alkohol, som viser på mange måter at sniffestoffer og alkohol, de har en felles bakgrunn for sine akutte rusende virkninger. Det er klart at det er liksom mer sofistikert å oppnå rusen på alkohol og på en fin vin fra et eller annet fint land, enn å oppnå det samme ved hjelp av light og bensin, men når man kommer ned på nevronnivå, så er ikke forskjellen så veldig stor. Ja. Vi er inne på dette med selve rusen. Den går altså via disse vanlige dopaminerge transmisjonene, som vi mener da utløses av sniffestoffene. Og det kan også være, i tillegg til dette, en nedsatt kontroll av adferden, fordi det skjer noe i prefrontal cortex, PFC. Så har vi muligheten for kognitiv reduksjon via NMDA og GABA-reseptorene, som er veldig følsomme for sniffestoffer, i hvert fall for 12-1, men også for andre. Og i praksis så kan vi si at en snifferus, det er en rus pluss kognitiv reduksjon, og betydelig ulykkesrisiko knyttet til dette. Og i perioder så har vi også sett det at det er en ikke helt liten del trafikkulykker, eller mopedulykker, som er relatert til sniffepåvirkning hos føreren. Men så er det andre virkninger da, under enkeltinntak, og der er det nok, som nevnt, en større risiko for psykotomimetriske symptomer, og muligens også økt risiko for aggresjon og vold. Dette er litt kasuistisk. Man har ikke gode skal vi si, materialer som sier noe om hvor mye risikoøkning vi har her. Når det gjelder sedasjon og søvn, så er det helt opplagt noe som skjer under snifferus. Økt sjanse for det. Og også dette med bevisstløshet og i verste fall respirasjonsstans ved overdosering. Her tror vi at mekanismen er GABA-reseptormediert, men i tillegg så er det altså denne hypoksien som er en spesiell ting med sniffing, som kommer i tillegg på toppen av liksom alle disse vanlige ruseffektene, fordi måten man bruker stoffet på er så spesiell, og så får man altså denne risikoen for surstoffmangel under rus. Den vil da forsterke virkningene som stoffene har i seg selv, og den kan også i noen tilfeller nesten være eneste årsak til at man får bevisstløshet under sniffing. Og så er det en mer sjeldne tilstand, men det er registrert at folk som da sniffer ved hjelp av å spraye spraygass inn i munnen, de kan oppleve å få spasme i øverste del av strupen, i laryngsspasme av gassen, som en sånn lokal irritasjonseffekt. Og det kan bli livstruende hvis det er en kraftig laryngsspasme. Da får du jo nesten ikke pustet i det hele tatt, og får i hvert fall en betydelig hypoksi som følge av det. Hva med gjentatt bruk og neurofarmakologien? Det ser ut som de samme mekanismene her er ute og går, som vi har sett for alle andre rusmidler, og dette er først og fremst vist i dyreforsøk. Du får altså en økning av wanting, med opplevelse at denne rusen er mer attraktiv og imperativ enn den er et enkelt bruk, og det blir andre kontrollmekanismer, kan svikte. Bruken gir også mindre belønning etter hvert, og det kan også være stress hvis det har vært langtidsbruk. Nå må det også sies at vi har relativt begrenset materiale med folk som er kroniske sniffere, som er liksom godt studert og rapportert i litteraturen, men i utgangspunktet mener man at det er det samme som er ute og går her, som det er for et virksomhet annet rusmiddel, eller spesielt da for alkohol.
Så vi kan si at de samme neurobiologiske mekanismene ligger til grunn her som for andre rusmidler, men fenomenet er som nevnt ikke særlig godt studert. Og så ser det ut som det fenomenet som vi jo kjenner fra alle rusmiddelavhengighetsutviklinger, nemlig dette samspillet mellom psykososiale og neurobiologiske faktorer, selvfølgelig også er til stede for sniffestoffer, men det kan nesten se ut som den psykososiale komponenten her er mer dominerende, og at det er av større betydning dette, den psykososiale settingen når det gjelder misbruk av sniffestoffer, enn det det er for andre rusmidler. Ja, denne figuren er også vist flere ganger tidligere, som illustrerer hvordan det går med liking over lengre tid. Bruk av stoffet og for sniffing er det også vist at det er en helt klar reduksjon av lykkeopplevelsen ved en standard snifferus når du har gjort dette mange ganger. Altså en tydelig toleranse for den stemningshevende effekten. Hva så med disse områdene i hjernen som styrer generell hjerneaktivitet og sympatiske nervesystem? Der tror man, i hvert fall har man ikke holdepunkter for at det blir noen sånn endring av locus coeruleus som du for eksempel ser etter gjentatt alkoholbruk. Og antagelig er det fordi at bruksmønsteret er for sniffestoffer ikke så tungt som det vil være for alkohol. Man har mer pauser, og det blir liksom ikke samme belastningen over tid som det kan være for andre rusmidler. Men at det er en viss toleranseøkning, det har vi vært inne på med denne reduksjonen i ruseffekt ved gjentatt bruk. Og det har også vært litt diskusjon om du egentlig får abstinensplager med angst og søvnforstyrrelse for eksempel etter langvarig forutgående bruk. Det er vel noen rapporter som tyder på at det kan skje, men igjen så er den kroniske bruken, den kroniske jevne bruken av sniffestoffer mye sjeldnere enn tilsvarende for alkohol. Hva så med skader? Kan det bli strukturelle skader i hjernen av dette her? Det man er nokså enig om er at det kan oppstå død av nerveceller på grunn av surstoffmangel ved de enkelte sniffeseansene. Men om stoffene i seg selv er såpass toksiske at de kan ta livet av nevroner, der er man mye mer usikker. Litt overraskende kanskje, fordi man har trodd at sniffing kunne føre til død av nevroner. Men det ser faktisk ut som om det er mer diskutabelt. Hva ellers i kroppen? Hva vet vi? Jo, vi vet at når det gjelder hjerte og blodkar, så er det en del interessante virkninger. Fordi er det sniffestoffer i blodet, så vil de ofte virke på kalsium- og natrium-ionekanaler i hjertet, og det gir en risiko for arytmier, både forkammerarytmier og i verste fall ventrikkelarytmier. Og det man også vet er at hvis det er samtidig hypoksi, altså surstoffmangel, på grunn av sniffemåten, så vil det forsterke arytmirisikoen. Så her ligger det et betydelig farepotensial i sniffestoffene, i hvert fall mange av dem. Det at de har en direkte effekt på ionekanaler i hjertet, og det at de er ledsaget av hypoksi. Og dette er helt opplagt relatert til et fenomen som er beskrevet og diskutert, som heter sudden sniffing death. Og det er da en arytmi-hjertesvikt, som man har sett hos sniffere som anstrenger seg, eller blir opphisset, eller engster seg sterkt mens de sniffer. Og så har man lurt på om dette da, for eksempel de blir oppdaget av politiet eller andre, og gjerne unge mennesker, barn, som da kanskje finner på å flykte unna,
og får da på toppen av disse direkte effektene, hypoksieffektene på hjertet, også en frigjøring av noradrenalin, adrenalin, som da man mener kan bidra til at de får en sånn akutt arytmi med tilhørende svikt og fare faktisk for død. Så man skal være forsiktig med å skremme sniffere som er i sniffeprosessen. Det er vel konklusjonen på dette. Ellers, hva har vi? Vi har fra øynene så er det irritasjon og tåreflod, naturlig nok. Øynene er jo i nærheten av der hvor sniffegassene befinner seg. På huden ser man ofte etskader. En del stoffer er irriterende, tørker ut huden og kan gi mange slags plager. Mage og tarm, kvalme, oppkast og diaré i forbindelse med sniffing er ikke uvanlig. Og når det gjelder lunge og luftveier, så er det jo ikke rart at det er hyppige irritasjonsfenomener med også risiko for at disse sniffestoffene kommer over i lungene, altså flytende tilstand, som gasstilstand kommer det jo dit. Og disse flytende sniffeproduktene ned i lungene gir ofte lungebetennelse, altså sterile lungebetennelse, men som kan være veldig ubehagelige. Hva med leverskader? Man var veldig bekymret en periode for at de skulle gi ødeleggelse av leveren sniffestoffene. Det er ikke så mye som er funnet, og det samme med nyreskader. Benmarg, derimot, har man funnet en viss reduksjon i funksjonen, altså med anemi og nedsatt produksjon av hvite blodlegemer. Når man er i aktive sniffeperioder, men som regel ser det ut at denne går tilbake når bruken slutter. Og når det gjelder svangerskap og foster, så er symptomatologien, eller funnene her, veldig lik det vi ser ved alkohol, med lav fødselsvekt, for tidlig fødsel, misdannelser og FAS, altså føtalt alkoholsyndrom, lignende følgetilstander. Men dette er sjeldne forhold, men de forekommer. Det er som regel ikke noe problem å diagnostisere en sniffeforgiftning. Det kan være lettere enn veldig mange andre rusmiddelforgiftninger, fordi det er lukt og som preger personen av, altså det lukter sniffestoffer. Så har man selvfølgelig muligheten for å ta blodprøve hvis det skulle være nødvendig. Og så er det viktig i akuttfasen er da å overvåke hjertefunksjonen. Det er kanskje det viktigste, selvfølgelig også generell overvåkning av respirasjon. Men hjertearytmiene er det som er det farlige her, først og fremst. Noen spesifikk behandling har man ikke, men som klinisk så er det viktig å utrede situasjonen, altså forholdene rundt denne bruken, så godt som mulig, både for å bli klar over hvor mye sniffing foregår egentlig, og hva er det at forhold rundt dette her, altså hva slags gjengmiljø og alt dette her, er det som gjør at sniffingen foregår. Spesielt oppmerksom på omsorgssvikt, i og med at dette er et fenomen i ungdommen, og kanskje først og fremst der. Så kan man klassifisere disse her i forhold til vanlige rusmiddeldiagnostiske kriterier i de mer alvorlige tilfellene. Men det er stor enighet om at tiltakene ofte som er mest effektive, de må rettes mot primære psykiske og sosiale problemer i større grad enn for andre rusmidler. Og man har da visse historier som viser at ved å mobilisere skolefritidsordninger rundt snifferne, også deres foreldre, det kan gi gode resultater. Ellers har man ingen spesifikke behandlingstiltak. Og når det gjelder organsykdommene, som altså er komplikasjonene her, så er det jo viktig at man er klar over dem i den grad de foreligger, så utredning av
hjerte, nyre, hjerte, lever, lunger, er det viktig å gjøre, selv om man ikke alltid, eller svært sjelden kanskje, faktisk vil finne så veldig mye.